Jeg må spørre, hvordan har dagen vært? Altså, den lengst levende kringkastingssjef i verdenshistorien, nest siste dag på jobben, har det vært en tung dag? Neida, det er en del avskjeder som skal gjennomføres i dag og i morgen. Og det er nesten bare hyggelig. Det ryktes jo at bak et arrogant oppsyn og en slevde kjeft, så er du en ganske lettrørt person. Ja, som de fleste er jeg lettrørt. Jeg tror det kan være ganske likt på mennesker. Men som jeg har sagt tidligere, jeg liker ikke å vise det. Er det noen avskjeder som har gjort særlig inntrykk i dag? Nei. Nå er vi kommet til de næreste. Og jeg har jo gått av uvanlig lenge. Det er noen lag et år siden jeg ba om å få avløsning. Og derfor så har den mentale beredskapen for denne dagen, den har pågått lenge. Det sier kanskje noe om at du har skapt et nivå når det gjelder forventninger til en kringkastingssjef, som det er veldig vanskelig å få en erstatter til. Nei, det tror jeg ikke. Det som er nøkkelen som jeg snakket også med min etterfølger om, dette er en slik jobb som en kvar må gjøre på sin egen måte. Og han som kommer etter meg kommer ikke til å prøve å kopiere meg, men han har kvaliteter som gjør at han bør også kunne bli en bra kringkastingssjef. Kan hende noen som er glad for det også? At det går av, ja. Ja, at han ikke vil kopiere deg. Ja, det kan nok godt hende. Det 12 år siden, 1988, da stilte Carl I. Hagen mistillitsforslag i Stortinget. Mm-hmm. Har du klart å gjøre deg mistilliten verdig? Ja, altså, han har i alle fall gradvis sluttet å kalle NRK for ARK. Og det er i alle fall noe en har oppnådd. Og jeg forlater NRK med en uoppgjort oppgave som jeg faktisk nok så alvorlig har tenkt på. Og det er at det er viktig å skaffe et bredest mulig flertall bak NRK slik at den ikke blir kasteball i skiftende regjeringer. Fordi det er en veldig hard business og en trenger veldig brukbar planleggingshorisont. Og faktisk har vi brukt litt omtanke på å skaffe oss noen venner i Fremskrittspartiet også. Og de finnes nå, slik at jeg tror til og med de vil bidra til NRKs fremtid hvis det kjente stykket. Det har vært ufattelig mye bråk og rabalder under deg. Mer streik enn under noen annen kringkastingssjef. Er det fordi du elsker konflikter? For det gjør du. Ja, jeg elsker konflikter, men de sakene som det ikke er konflikt i, går det møll i. Og konflikter er et virkemiddel til å få raskere beslutninger, til å gjøre folk klokere. Da blir du nødt til å debattere, da blir du nødt til å spørre naboen din, og spørre de andre, og tenke deg om. Men ellers så er konfliktene først og fremst en refleks av den tida som alle mediebedrifter er i. Og jeg ser jo til min store glede, jeg var i den europeiske kringkastingsunionen forrige veke. Nå er jeg faktisk en av de som har levd lengst. Fjernsynsdirektører var omtrent like lenge som geværmenn i Koreakrigen. De ble avsatt ustanselig. Og uansett hvor mye konflikter det er, så er jeg jo her inntil i morgen. Det er utrolig masse folk som har sagt noe om deg nå, ment noe om deg. Vi har snakket med en som ikke veldig mye er i rampelyset, for å si det forsiktig, men en kar som kjenner deg veldig godt. Hei, Svann. Ja, Arvid Berger. Rykta går at det er du som er født eksperten. Ja, eksperten, det vet jeg ikke, men jeg bør vel kunne litt om han. Jeg har vokst opp i lag og har hatt kontakt gjennom hele livet, så et eller annet må jeg vel ha greid å snappe opp, vil jeg tro. Vi hadde som mål å finne nye sider ved den avtroppende kringkastingssjefen. Få kjenner han bedre enn Arvid Berge. Han sier at Einar Førde sine særegne trekk var fullt utviklet nærmest fra dag 1. Jeg har en søster som er eldre enn meg, og noen veninner av de skulle passe han Einar den gang da han var 2-3-4 år. Og snakket jo til han med sånn dilledidit, og da kom det tilbake en kvasse formulerer med voksne ord, delvis skikanerende. Når Arvid Berge skrur tida tilbake, er han ikke i tvil om at Einar Førde likte å være i sentrum. Det ble også en gang tatt et bilde av at vi var fire stykker som spilte fotball. Jeg tror ikke han sto i mål når vi spilte fotball der. Jeg tror dette er å gi seg en sentral plass på bildet, og jeg er sikker på at det var en av oss yngre som måtte stå i mål når vi begynte å spille etterpå. Så jeg tror det der er et eksempel der han plasserte seg der han mente han hører hjemme.
ambisjonene viste han meg en gang i en sånn 12-13 års alder, der han sitter på et A4-ark og skriver navnet sitt, fyllark. Ser han på meg og sier at det er her. Dette blir bra verdifullt en gang. Den gangen jeg er en god idrettsmann og en berømt politiker. Og gjennom TV-skjermen har han sett kompisen bli en offentlig person. De stiller ikke spørsmålet hva skal det bli, eller hvorfor ble det aldri noe av Einar Førde. Antakelig er de aller fleste forundret over at det ble såpass som det ble. Det kan hende at det i NRK er færre geni enn de som tror de er det. Godt rykte har aldri vært min sterkeste side. Så det... Alle disse her spissformuleringene, hvor kalkulert er de? Nei, jeg tror, han sitter ikke og lager disse tre dager før. Jeg tror det er talentet og inspirasjon som slår gjennom. Jeg tror av og til i gamle dager så sa han, hvor tar jeg alltid fra? De to guttene fra Høyanger har alltid kjent hverandre. Dermed kjenner han også sidene som Førde ikke liker å vise offentlig. Nei, jeg vil si at jeg synes han faktisk han er omsorgsfull og snill. Hvordan han selv vil sagt til deg beskrivelsene? Nei, han sa han måtte slutte å tøve inn til tullpeis og sånt, til det forbannet løgn. Jeg tror ikke han hadde kjøpt. I hvert fall ikke hvis det kom ut blant folk. Ja, Einar Førde. Ja, fortsatt. Er dere fortsatt gode venner? Ja, da vi er gode venner. En annen karakteristikk av deg har jo kommet fra en av dine nærmeste underordnede, Thor Fuglevik. Han sier at du har ufattelig dårlig folkeskikk. Vet du, det viktigste som har skjedd i min levetid, det er at en god del gamle konvensjoner har blitt helt borte. I dag er 50 år av skikk og bruk et latterlig bokverk. Det representerer for de aller fleste mennesker et stor frigjering. Folkeskikk i betydning av konvensjoner, tomme regler, har gudskjelov blitt borte. Folkeskikk i egentlig betydning er fryktelig viktig, og det mener jeg at jeg nesten alltid har. Jeg innrømmer at av og til går naturen over oppduktelsen, men stort sett. Jeg vet at du er bekymret for den politiske likegyldigheten i samfunnet. Er det mulig for NRK å gjøre noe med det, uten å miste alle seerne sine? Ja, det er faktisk et oppdrag vi har. Jeg har vært med på å formulere en formålsparagraf for NRK som jeg vedtatt i min tid. Og der er det NRKs oppdrag å stimulere samfunnsdebatten og å vitalisere den demokratiske prosessen. Jeg har vært mye opptatt av hvordan vi kan gjøre det, og det er jo først og fremst det daglige drippet av nyhetsavdelingens arbeid og debattprogrammer våre. Det er ikke NRKs skyld at apatien er så utbredt, tror jeg, men vi kan naturligvis bli enda bedre. Ifølge avisen i dag så tar du avsked med å gi oss alle et lisenssjokk. Det er snakk om å heve lisensen en hel masse. Er det liksom typisk NR Førde å si farvel til denne jobben med å erte på seg hele befolkningen? Nei, nå er det jo styret i NRK som har gjort vedtak om dette. Og jeg er i og for seg ikke så glad for det. Fordi jeg tror at det å holde lisensen på et nivå under et vanlig avisabonnement er ganske fornuftig. Vi har lite krangling på lisensen, og jeg skulle ønske at vi kunne holde det så lavt som mulig. Men vi har delvis gjort det, eller styret har delvis gjort det, fordi at vi har oppdaget at regjeringen og departementet synes lisensen er den mest innarbeidede måten å hjelpe NRK på. Og NRK trenger faktisk litt hjelp, fordi vi er i et teknologisk tidsskille som preger alle mediebedrifter av vår tid. Du har kastet et veldig sånn tykt hemmelighetens slør over hva du skal gjøre etterpå. Hvorfor det? Ja, mange grunner. For det var viktig for meg at det ble minst mulig vakuum i jobben som kringkastingssjef. Men hvis du... Hvis det ikke kommer ut, så kan jeg altså betro deg at jeg faktisk har behov for å puste på litt. Jeg har behov for å sortere litt mine lyster og ambisjoner og tenke meg om i noen veker. Så skal jeg svare på det. Jeg lover ikke å si det til noen. Ja. Jeg skal gi deg et siste oppdrag som kringkastingssjef. Vi har en sånn humorserie gående her, som en del mennesker er ganske rasende på. De sier at det er majestetsfornærmelse. Du skal få avgjøre om vi skal sende dette innslaget eller deg. Jeg overlater det til deg. Det som vi nå har nettopp... Det som kommer nå. Ja. Vi får se da. Vi kjører.